Mats Robin skriver: Hei, kan du forklare Schrödingers katt? Jeg kan I hvert fall prøve. Kort fortalt Schrödingers katt en katt I en boks som både levende og død på samme tid, inntil du åpner boksen og observerer katten. Men hva poenget, og hvorfor denne katten så kjent? Det en lengre historie. Schrödingers katt inngår I en del av naturfagen som heter fysikk, og innenfor fysikken hører den til kvantemekanikken. Her en lærebok I kvantemekanikk. Mens Newtons lover beskriver den makroskopiske verden, altså store ting, I den klassiske mekanikken, så beskriver Schrödinger-ligninga den mikroskopiske verden, altså små ting, som delene av atom I kvantemekanikken. Det finnes ulike tolkninger av kvantemekanikken, hva den betyr og hvordan den funker. Og den mest aksepterte, fortsatt til den dag I dag, København-tolkninga. Den har 2 sett med regler, som den mikroskopiske verden følger. Et sett med regler for når ingen observerer, og et sett med regler for når noen observerer. Og den sier at vi ikke kan vite hva som kommer til å skje når noen observerer. Det eneste vi kan si noe om sannsynligheten for at noe kommer til å skje. Denne tolkningen likte ikke Schrödinger og Einstein. De trodde ikke noe på den, så de kom opp med et tankeeksperiment for å overbevise folk om at hallo, dere kan ikke tro at det sånn virkeligheten faktisk Og det tankeeksperimentet heter Schrödingers katt. De tok reglene fra den mikroskopiske verden og forsterket dem til å ha innvirkning på den makroskopiske verden. De tenkte seg en boks som inneholdt en radioaktiv, ustabil atomkjerne som når som helst kunne sende ut stråling, sammen med en detektor som kom til å slippe ut en giftig gass dersom den registrerte stråling fra atomkjerna. Og inni boksen var det også fra den makroskopiske verden en katt. Dersom jeg nå skal følge København-tolkninga av kvantemekanikken, så situasjonen I boksen når ingen observerer følgende. Siden vi bare kan snakke om sannsynligheten for at atomkjerna har sendt ut stråling eller ikke sendt ut stråling, så atomkjerna I noe vi kaller for en superposisjon av både å ha sendt ut stråling og ikke ha sendt ut stråling. Dermed har detektoren både registrert stråling og ikke registrert stråling. Den giftige gassen sluppet ut og ikke sluppet ut, og katten både død og levende. Det ikke før noen åpner boksen og observerer at det andre settet med regler virker inn, og situasjonen kollapser til enten en død katt eller en levende katt. Før observasjonen altså katten både død og levende, men det bryter jo med våre erfaringer fra virkeligheten. En katt kan ikke være både død og levende. Derfor mente Schrödinger og Einstein at den ikke kunne akseptere København-tolkninga av kvantemekanikken. Og det var poenget med Schrödingers katt. Nå til noe du kan gjøre hjemme. Kom opp med ditt eget tankeeksperiment om hvordan virkeligheten henger sammen, og lage en illustrasjon av det. Et populært eksempel at når du åpner boksen med Schrödingers katt, så splittes universet du I til 2 parallelle univers, der du I det ene finner en død katt, og I det andre finner en levende katt.